Bueno, por los. Så bruker jo armene min der. Vet du faen hvor det kom fra? Det er jo plutselig når du sier denne. Slutt av svaret. Kasper! Jeg har ikke startet engang! Ja, så kommer inn. Der nå da. Bare vent i 100 år før du loader inn. Ja. Inne.
Gå da! Jækla sniperen! Mm. Ja, ta litt tid før resten av deg. Verre. Over. Da vi egentlig å bytte av de også, altså. Det ikke snart bra nært, altså. Enda en sløper helt fra to. Det sant. Exactly am I looking for here? The spot where the line's been blasted apart. You gotta piece it back together again for it to work.
box her. Her er det drop. Ja, mer. Ja. Alt dette for strømkabel. Tatt veldig mye liv på dem. Kom igjen opp der, han nesten der. Han det. I found the break in the line. Can you fix it? I want to blow this place sky high. Yeah, I can fix it. Hold off the fireworks till I'm back. Hey, the line looks good. Hey, you still there? Shit. I need to get back to him. Han har ikke noe her. Jeg vet. Nei, vi skulle bare fikse kameraen her, vet du. Det
Jeg tar oss tilbake til basen, og så løper vi ut herfra. Og du er... Jeg er jo kanskje ikke det. Ikke ut som det er noe her, men... Ja, det gjorde ikke det. You came back. The line's replaced. Didn't want you to miss the fireworks. Thank God. Could you? We'll do it together. Og Lloyd Machine Gun, jeg har ikke bruk for Lloyd Machine Gun. Alt er også blått, altså. Well, this should be interesting. Might as well put my skills to good use. Where can we go, Sirka? There, have a word. Vent da, jeg skal bare se. Jeg skal bare en tur opp om basen, ja. Zahiri, I'm heading in. Tell me exactly what I'm looking for. You're looking for old batteries. They could be in capacitors, engines, mining equipment, old burnt out electronics. Three batteries should be enough. I hope. Hey, Outrider. Zahidi mentioned you've known Jakob since Earth. What was he like back then? He was always rough, if that's what you're asking. Look, back on Earth, it was dark times. Turned us all cold. And now this place. To survive all that, only to end up somewhere worse? It's made him even worse. Yeah, well, doesn't excuse the shit he's done. Sure, but it maybe goes away to explain things. Interessant år.
Jeg trodde jeg gikk feil, da. Jeg var ikke. Ja, jeg skal den veien. Åh, han skal løpe på oss. Hvor løper du? Siden du var på menyen, du sa O. Jeg vil ned i bukser. Armor chest, eller? Jeg reser det. Gjør det du. Å
Ja, då skiter den på ryggen alltså. Få grönt och blått. Ja, men då bättre. Oj, jag har en box.